Ja, vi får inn i Galaterbrevet, og åren til så jeg husker meg at jeg blir til Herren, og man sykner sitt år. Takk Herre Jesus for at vi kunne komme sammen enn det som det. Vi kommer fra øyelig imenskål omstående i morgen. Og vi imsestene av livsleiene, og takk til fire. At vi møtes her framfor Asjentøyene, så det ikke måneder av nøkken av oss. Lukka mykje hver vi der og hver vi der av livsleiene. Lukka mykje hver status vi har. Så takk til fire at vi oss sammen her, som familjen som har gjort her til. Så be om at det eneste fokus som vi skulle ha to her, Jesus. Og vi ber for honom eller henne her i morgen som kanskje enn ikke har funnet fri i sin sal vid det. At hei det skulle kjenne djupt inn i sitt hjerte dype. At hei eisen utrolig nekvært for det her. Og vi ber her om at hun minner at hei at hun innskyrt heimen at hun er djupt forhold ved det. Takk Herre Jesus for at du døg for åkne krossen om. Takk for at vi tar det her til. Og jeg ber Herre for at vi som sank om ham og gjør oss til alt mer og mer lyk. Pryser over ditt navn og i Jesu navn. Amen. Og i 1976 da sendte NASA når fylkesfeinar ut i rymdene. Det var Voyager 1 og Voyager 2 fylkesfeinar. Og det var sendt ut i rymdene for å kanna galaksene som vi har parster av Mjölkavägen og så at kanna planetene rundt om oss og suttja hva det for nærkant som videre en parster av. Men det som var avverst vi Voyager 1 og 2 var det at en guddelplata, altså en plata som ljå opptidget av, som var kallet for The Golden Record. Hun var fest og kvann fylkesveien. Og enda maler vi at feste disse godplatene og disse fylkesvennene er at senda en helsan fra hjørnet til kvann og ein til som skulle være som møvlige vær her ute og i rymtene. Det var å tro det, men det var det som var gjørst. Og Ljøet som var tidlig opp på disse platene var bare til at jeg fikk navnet The Sounds of Earth. Så ljø, det løyv fra hjørnet. Og av platene var opptøker av imenskene tonleggjen. Og det var opptøker av imenskene tungkomalen. Jeg halte at Jimmy Carter, som var fortsatt i USA, hei eisen en helsan. Og så var ljøet av hjertaslænen til en menneske. Dugum, dugum, dugum. Opptidget av disse her platene. En som heter Annie Druyan stod fire disse prosjektene. Og i 2006 fortalte henne her kvinnan som leidde det prosjektet at det mer om hva det var for opptøker som var valgt ut til å være av disse her godtelplatene. Og hun greide såleis fra. Hun sier såleis det første tonlegastykket som jeg kom å huske om var en satsor ur Strudje-kvartett til Beethoven. Og dette var et tonlegavers som vi kallar for Cavatina. Cavatina-satsuren. Og det et adagio molto expressivo
og strykvartett nummer 13 til Beethoven, opus 130. Og hun sier såleis, ta og jeg hørte henne tonelagen første fyr, hun sier, Beethoven, hvordan kan jeg nærkere lønne at her at det fyrt her som du har givet okken og kjøkken hentan så omyndelige hjertenemande tonelag. Og så sier han, så kjøtt som vi det avgjørte at henne platan skulle være sendt ut i rymdene yngst i at vi skulle sende dette sorgbløye mesterversk ut å spille for en og kvarjon som det skulle være, som var her ut i rymdene. Beethoven skriver i Cavatina-satsen i november måned i 1825. Og da man ser originala partiturer som Beethoven skriver i notene nyere, så kommer man til et sted, en av stedene partituren, hvor han har selv skrivet vi sin egen hånd, en lilla vimersing ute i syene her vid notene. Og det er bare ett år. Og til etter året, tyske året, sensuch. Sensuch. Og sensuch av tyskum betyr långsul. At heva en hjärstans långsul etter en og kvarjon som akkurat sal innskjør at fyllast av. Og det er akkurat som at Beethoven, da han skriver etter stykket, hei djupt i sånne sal, en hjertans långsul etter en og kvarjon som han yngste at røkke ut til, og yngste så feien den nema vi i sin liv. Og hans måte er at uttrykke henne långsulene på en sensuch, der jeg skriver Cavatina, andante og molto expresso, som betyr bare andante, det er nok så sengengande, molto expresso betyr bare at uttrykke seg på en særlig måte. Og jeg hadde vist å høre litt bette av Cavatina, andante, molto expresso, nummer 13, Strykvartett, opus 130, Beethoven. Fyra tonleikare sitter her og spela hattar. Ikke fantastisk? Tver violiner, en brash og en cello. Og Beethoven og Jöknum hatta tonleikare runde at uttrykkja nega som vera hjertans långsul etter omkron. Så tar jeg alt kom til alt, så hatta det her som NASA valgte å sende ut i rymdene ved en bådskap om en hjertans långsul. Lykka som om at sia vi universet hos i år, vi ikke ødel at høyre til akkurat. Vi ikke ødel at trivast. Men om vi skulle trivast, så har vi bruk for at trivast sammen vi omkring. Og NASA sendte henne her, disse guddelplatene ut, vi, akkurat som jeg sier vi universet, hette vit, det tid her, og at han for bådskapen ligger hos spørningen, og hvordan jeg har tid her? Hva har jeg tid om?
hva strujas tid vi. Høyre tid uttrykker okkara sal. Kunne vi høyre tikkara. Vi er mennesker som lunchast. Og grunnleggjande til alle mennesker, lykka som det er til Beethoven, en innare langsel etter mening, løvenen. Det en innare langsel etter løyve etter vekerleika. Og det en innare langsel etter løyve etter heilleika. Det føla seg heilan. Vi er ikke ødel å høre til, vi er ikke ødel å trivast. Men jeg tykker som Beethoven eisende følte det, og til dette her at hesten her innare langselen som vi har, etter ene kvarjen som vi vilja så feien rekke hendene ut etter, så det 3 ting som jeg ikke tar seg om i det fra Galaterbrevnen, i versen, og i kapittel 5, til dette vi har en øyelig grunnleggjande innare langsel høyre til omkran. Til nummer 1. Høyre til omkran. Nummer 2 en innare langsel sudja brøyting. En eller annen brøyting for fram og i okkara løyven. Og det 3 hessen langselen som vi hava etter at innskje at liva frukt. At det ikke bånd som halder dere nye og halder dere inne, men at bare kunne uttrykke på den måten som God har skruet oss sammen, alt dette hver personlighet dere men bare til å kjenne en frelse i deres liv. 3 grunnleggende ting som jeg halde, jeg vil sitte i teksten om det. Og så leser vi det kommer til Galaterbrevet kapittel 5, og senest tar vi om avvøkst andans, og i det har jeg hukset meg at lise vers 24 og 25. Og som jeg halde lyser så vel etter. Året sier så leis. Og de som høyrer Kristi Jesus til, har krossfest holdt vi listen og gyrnton tess. Ta vi vidt liva i andanen, så lærte jeg eisne eber okkara vera i andanen. Så hese 3 tingene suttje i hesen teksten. Først langselen høyra til, og legg meg til hva han sier i vers 24, og de som høyra Kristus Jesus til nummer 1. Nummer 2, det hessen langselen i okkar hjärsta at brøytast, at en brøyting for fram i okkar løyve. Og da sier han, så jeg har sett den helt av 24, jeg vil hava krossfest holde vi listan og gyrnton tess. Vi gjør når vi ikke er brøyting for fram i okkar løyve. Og så for det 3, at vi langast etter at liva frukt. Og så sier han her i vers 25, ta og vi nå liva i andanen, så lærte jeg eisene eber okkara vera i andanen. Og her som anden hva det her? Fralse. Ja. En fralse her har vi tåset nek om utjøkken Galaterbrevet, at fralse betyr ikke at bare lata å liva som vilja, men at liva til livet som anden innskjør vi skulle liva, og som Jesus levde. Så nummer 1, langselen til okken at høyra til. Høyra til. En grunn for at vi strøyast nekv og til andalige løyven. En grunn for at det er kristen som strøyast at livet til kristne løyve, og grunn for at det føles så tungt at man føler ikke man hører til. At man ikke nær. Man føler som om at det kristne livet en liste av ting som vi skal gjøre, og hvis vi klarer å gjøre denne listene, så kan vi komme og høre til. Men hver båt som bruker Galaterbrevene akkurat øvet. Først og fremst det her å høre til. Og tog det sånn kristen, og mengene eisende, som færre og krupende gjøkken livet.
og det potentialet som vi har blir ofte utnyttet nekv, men enn det kanskje mengan burde. Og til tog Galaterbrevet så utrolig innelig. Paulus yngste at sia Galatiemannen heter at ta i tider kommer her til at de strøyast vi hele tiden til å høre Kristus til minst til at lovlærere kommer inn i samkomna til at underfotla deilige folk som var sett fri men kommer så inn til samkomna og sier at hvis de ikke blir gjøter først og halda lovene og halda dianer og halda alle disse her listene av tingene så det ikke sikkert at det hele tiden rett for kjørt og at det strøye at skulle gjøre ting og halda pæt ved omkring og røyne gjøre også annet og det blir fokus i det kristne livet så mister de alle gleden og de mister alt frelse og de mister det livet som de var kattlet til. Det var strøye til Galatiemannen. Og dette strøye som de har eisne strøye som vi strøyes vi. Og tog blir kristna livet øyelig ofte et liv kan vi strøyes vi selvfordøming og vi strøyes vi øtta og i livet noen vi strøyes vi skam. Men hinveien så blir kristna livet øyelig ofte så eisne at vi blir stolt og vi får samarbeide oss med ånder, og vi rettvisgjør oss selv opp om ånder, og vi gjør oss bedre enn ånder. Vi blir maktsjuk, og vi blir folk som tar alt som alt ender, atter under tjeldomme, akkurat fra at vi vil ha til det som vi bjerga fra. Atter til tjeldom. Paulus, da han skriver i årene, det så få år, det så jævla lagt bare lese i det, og de som hører Kristi Jesus til. Det som Paulus og Jesu årene vil si av deg. Gå kom jeg atter til hattar som til byrja av vi. Ja, kristna løyve snur seg ikke om lenga lister av hva det skal eller ikke skal, men det snur seg om det her at jeg høyra Kristus til at har jeg kom til trygg av Jesus Kristus så ble jeg hans herre. Og han tog meg tatt inn i sine faunar, og han ønsker og yngster at heva et djupt samfunn ved meg. Det akkurat som Paulus i jøknes i årene vil si at vi disse mennesker som strøyas, og vi åkken som strøyas, sint tøyen utstryka av Golgata krosset. Sint tøyen utstryka av Golgata krosset. Domertøyen golden fire, da Jesus røpte av krossen og det fullgjørst. Deien ræver ikke langer ut tøyne løyve. Løyve kommet inn ut tøyt løyv. Og løyve som Kristus skjevet der et løyve i iveflå, et løyve i fotlån male som flyter iver som god innskjer skjevet her i jøknen Jesus Kristus. Det akkurat som han vil si av i okken i morgen, God elskar te, lyfte Guds og tøyne. Jesus ser te som sin egnastein, han ser te som sin gymstein. Kristus hever omfemt det, Hellige Anden hever tidlig bostad ut der. Han ønsker at leie det fram sti for sti. Han ønsker å være tøyn hjertans viner som sti for sti hjelpet her at livet til livet som hettar. God hikker av Jesus og sier, Jesus nok. Og det som Jesus gjør, det nok. Og trygg for det. Så skal alltid komme. At det min hjertens langsel for meg selv og eisene for åkken som sankommer. Jeg vet ikke strøyast og strevast akkurat livet, at røyna livet opp til et eller annet som vi da finner skreft inn, være fra akkurat foreldren, eller være fra imenskene øren som møter livet med, og få seg byrene lagt av åkken. Jesus nok. God sier at det som Jesus gjør det nok. Og at trygg for at Jesus Kristus byrjanen til å begynne å føle dette, at jeg hører hånden til og han elskar meg. Og derfor er det motivasjonen til å leve akkurat liv for Jesus. Alle det ikke fyllt. For ikke lykke.
Det gikk opp for meg at det veldig høyre ond til. Og begynner jeg råkne henne som veldig en parst av min liv. Ta for fra hesten her bare være forelskaver til veldig å elske. Jeg halte at jeg nok så forelskaver enn. Jeg halte at hun heldte det her, hva skjer? Men til et eller annet vi, at tar man fer det her frien i sitt hjerte, at det er ok. Så begynner man å føle at det er godt å høre til. Og tar ikke man frier inn. Kristus innskjer at du skal høre til, kære bror, kære syster. Han innskjer så innelig for til at du skal djevast, strujast. Og trakke inn i etter at Jesus vil gå til til som sin son og som sine døtter. Og da du kommer her til, så kommer hit pura naturligt. Og til det neste som taler jeg med til først. Långselene høyre til. Nummer 2. Långselene brøytast. Det er det samme som at ta og kan kvile og at det som Kristus har gjort nok for god. Og jeg prøver ikke strøya så strevast for at være god til sine gode grunn av min egne versk, men grunn av det som Jesus har gjort. Så börjar något i mer som han ger att vill brötast. Jag säger vid det unga görskväldet att faktiskt grundläggande djupt och så här vi brötning. Det ena som älskar brötning är att baden vid en kokeblav. Det är inte att det är brötningen. Jag minns det Carita var en som småkjent reklama för ett telefonselskap som började i förrjun. Och här var jag hade varit väg. Här är gammel. Akkurat för en gänka. Och så öste vi ett lunka vatten och blev han häckna i knöjen. Och så var en gänka vid henne. Så stod bara att du skulle skift. Och det är näga visen här att vi inser att det har brøyting inn i akkurat liv. Hvordan hendte det her i kristne liv? Det her at vi sier, ok, nå ganger du livet ned, eller nå ganger du en sankum, og nå måste du gjøre det som hender sankum man sier, og så kommer listene og sier at det er det her. Jeg håper ikke det er det her. Han sier, og de som hører Kristi Jesu til hava krossfest, holde ved listen og gyrnden tess. Det er et eller annet vi til å gjøre at tar vi få et nytt liv, så begynner et eller annet å dodja, og et annet begynner å livne opp. Krossfesting er det bedre ikke enn til seg selv. Er det vi? Var Jesus bare krossfester? Nei, det er bedre. Han reiser opp for en dag. Krossfestning hever et nytt liv ved seg. Så da teksten sier at vi skulle krossfeste holdet, så betyr ikke bare at vi nå skulle bare få alt det der man gjør og djevast vi ødel møveljon og så bare håpe det beste. Men til noe som vil skumpe ut og noe annet vil født. Og han sier her bare og de som hører Kristus til hava krossfest. Og det er som om at teksten sier her at det er et versk som er utanfor okkar kapasitet selv å gjøre noen ting. Da vi hører Jesus til, så kommer hele anden inn i okkar liv og gjør et versk i okkar som er sterskere enn okkar vilje. Og okkar vilje styrke. Og som gjør et fantastisk arbeid i okkar. En innskja noe som handlekker i okkar. Beethoven, han heier til lagne i sin liv at han miste hørnene. Beethoven ble mer og mer deiver som årene gikk. Og husk det om Beethoven som
var hessen tonleggeren, komponisteren som elskar jeg, det som han gjør det. Og opp det er jeg langt i halve mannsaldre at øyrene begynner at affære. Og at enda i sånn liv så hørte Beethoven ønsk. Og i en av brøvene som Beethoven skriver han såleis. Hver er ferdig hukse om Cavatina, og det er strutskvartetten som hørte bare nå, streima tarne nyer etter kjennen munnen. Da skriver Beethoven en brev. Han hørte ikke tonelagen langer, men han hørte han visen innere øyren. Og langslen til honom, jeg hører at det som var så underfullt, gjør det til at han sier tar streima nyer etter hans kjennen. Og det som er sutt ut i samband med akkurat antallet liv, vi var kjent krossfesting og nødgen liv er til langslen som er by om Herren skal lette mer og mer i meg. At som er vånande blir mer og mer deiver for øtlen tog som har handatøkker av mer, skal mot innere øyre åpnes for som vekra tonleisen som Gud har lagt inn mot liv. Og at har ikke skulle haldas atter av mine kinnen og i langslen etter at høyre hans herre tonleik spela djupt nere i mine sal. Tonleiken som hever vi krossfesting og vi oppreisen er gjerne. Krossfesting er bare en minne som minner oss av etter, at vi fylgja hånden etter som bär krossen av sin Herren. Og Kristus døye og reis opp etter ur grøvene fyrir okken. Og ta jo ein kjemmer til trygg av Jesus Kristus, så dødja vi honom, og vi ryser opp etter til en nytt liv sammen vi honom, et liv som han skaper i okken. Og det som hender så sier han hebant, at det som hender er at vi krossfesta holde til okkur gamla menneska, vi öllum listum og gyrndum tess. Trobeleisen, øyelig ofte tar vi lese en tekst som heter her, så tar jeg sige lister og gyrnder holsens, så får vi öll okkara listar upp i høtti hva det man vera, og vi tar öll okkara listar iver, ok, det det. Og vi tar også om det ringas og tingene som ein kan finne på å gjøre i livet og så videre. Trobeleisen vi tar med tanken er han, at så kjøtt som vi hukser om de listene og de rævlige tingene, så kan jeg alltid si, ja, men jeg er ikke så ringer som det, så er jeg kanskje litt sjugalen likevel. Som gjør nemlig at jeg krossfester ikke det som Herren eisen ikke krossfester i min liv, tror jeg det er alltid også andre som er verre enn jeg samarbeidar vi. Skiljer jeg dit? Og tror jeg at Paulus bruker 2 år her, lister og gyrnd, og det er akkurat tver suger av noen som god innskjørsker at han skal gjøre enda og i livet akkurat vi tror fri eia at skapa noe nytt. Gyrnder er et år i skriftene som vil ta seg nemlig tar myrsko-listene av hesten gømt og synden og listen etter sex og pengen og makt og alt det her som ligger så djupt i akkurat livet. Og vi vil hava det. Men lister er et annet år som han bruker her. Det griske året epitomia. Er en fyresiding av grisken som er lagt at sætan året for at gjøre det en enda sterskere tøytning. Det er akkurat som at det er en sørligere, og så toma eller det året har vi passion å gjøre. Men det er et neutralt år. Det er det samme som at passionen eller langselen eller brandren og gjør livet etter annars neutralen tingen og i livet kunne eisen være hindringer for at Kristus kan gjøre det verste som han ønsker at gjøre akkurat liv. Så gjernt det er en evig troen etter
være sex, eller være makt, eller være pengar, eller stingene her. Men epitomia en lister som ligger i okken, en passion som ligger i okken, etter hva? Her kan listen på lenger, kanskje det. Det kan være å få en deil an hava utenfor, og knapt det for alt tøyen kommer ut til. Det kan være utrått, som annars pura neutralt og godt til seg selv, men det er for iver okkurs anna. Det kan være å få en god utbygging. Det kan være pura neutral ting i livet som fullkomlig god eisende og kunne brukes til å gå, men det blir jo så nekv av det. Er det vi? At det blir en hindring for det to i versen som god ønsker gjør akkurat liv. Det som Paulus vil si okken her på, at ta vi byrja å hugsa lister i akkurat liv, så får vi alltid dette med listen som vi alltid kunne rett for kjøkken selv vi, men to teker det her frem og sier. Men sier det eisen til ganske myndelig tingene i livet, kunne eisen være en forring for det, vi vil ha krossfest og reist opp fra en dag. Tror det Paulus spyr Galatiemenn, og han spyr okken, vi grei i iver hver okkara nødje samleid er. Krossfestningen et kall til at leda Gud slippe frem, at deia tar lister og tar gjerne i okkara livet som vi vite her. Og han skal skapa en nødja troan i okken etter noe som negv betre og negv rykare, som alle anden skal skapa i okkara livet. Krossfestning kall dodja, men krossfestning eisne kall livna og komme til livs. Og grunnen for at nekv av oss som tryggvande omgående liva tror jeg vi omgående verlig hava døy. Det måtte være så at vi vil gjøre akkurat lov til Jesus at han hatt, at vi vil dodja til det som vi så gjerne vil hava, og leve hånden og skapa til øyekon som han gjerne vil hava i akkurat liv. Og til kommer til å sørste og til det her at først langselen høyre til, nummer 2, langselen brøytast, og nummer 3, langselen livet frøyt. Hoksa det kom, jo det rymten i det, og til neste 40.000 årene, for Cavatina til Beethoven å spela jo det rymten. Og i vågnene at onker høyrer. Kanskje onker for høyre. En lille helsan fra en lille planet som det jorden som spyr hvordan livet tid? Spørningen som jeg spyr meg sjåan spiller Beethoven for David Nøyr? Hvordan det kan omgå det kan høyre atter i livet. Og det har opplevd Beethoven. Og som jeg sier, tar den strøm av nye til han hoksa Cavatina. Men vet at ta i Beethoven hver bliven David, så fortsetter han å komponere tonleik. Og han skriver i alle sine nødgjende symfoni, som hans seneste. David. Og David samler han orkestret sammen. Og til framførslene av nødgjende symfoni i Beethoven, stender han framfor dirigentstavnen i hånd og dirigerer alle nødgjende symfoni Stock David. Nødgjende symfoni et eller satser til en parse av nødgjende symfoni i Beethoven. Men spørning som jeg spyrer meg selv om Beethoven var blevet en David til frelse som høyden kjærøkken hesen løven så var han korsen sette fryer til en ærehørden, og det var hans innere hørden.
Det er selv om Beethoven var Daver, så kunne han stjøtna, så nødvendig symfoni, tog at han hørte kvønt han evig eneste en tone, hvis han innere øyren. Så vi kunne spørre spørningen, var Beethoven bunden av å være Daver, eller var han sett fruer at høyre neggypre enn andre hørte, hvis han innere øyren. Og i alle her er avbjørningen av nemlig at livet og i andan, som så 25. vers sier, ta i vidt liv i andan, så leder jeg snitt eber og være i andan. Og det som er så ikke fire meg her er dette, er at crossfesting og nytt liv gjør til at vi både dol og deiv til noen ting i akkurat livet, men vi vakner opp til at innere øyre i akkurat livet, at høyre ting som bare hele anden kan skapa, for akkurat høyre av øyre, av høyre. Og akkurat sal er skilja, og akkurat gjørstå er følge. Bare hele anden kan gjøre det. Tog er det godt vi først er blevet deiver til noen ting, fire at det som det innere øyre kan høre, kan være tonleikeren, som akkurat gjørstå høyre. Hele andens tonleiker. At livet i anden. At leve hånden kvann det, at leie okken. Jeg begynner dagen vi tar vakne i morgenen. Jeg vet at jeg hører til. Og jeg vet at en brøyding for frem i min liv. Og jeg vet at det er jeg pura frelser. Så jeg kjenner nøyene. Og jeg kjenner karlægen. Og jeg kjenner miskunn. Og jeg kjenner frelse. Som god til å være øst inn mot liv at livet kvann det. Og hver dag grunn av at her kan jeg velge at livet mitt liv så at det virkelig en sikning for andre. Og det er utrolig praktisk at livet i andan og føre seg i andan er ikke det her at vi ganger og veitrer vi opplevd hendene og alle disse tingene som vi forbinder vi antallighet. Selv om det kan godt være en pastor av personlighet og så videre. Men at livet i andan er noe som er så utrolig gerende slitt og så utrolig praktisk i akkurat livet. Det er ikke så hendene som vi har, og i stedet for det som vi mange kan bruke hendene til å peke vi og slå vi, så kan vi bruke så hendene at sikne andre vi. Og å kunne en nøren vi. Det har vi gjerne stegen vi egnet å gjøre. Det er stegen for at hitja og gjernast etter nekvån som vi til gjerne vil heve, så er det prys og gode for vekerleikene og det som han har skapt og det som vi søtter. Det har vi gjerne munnen å gjøre. Det er stegen for at jeg bruker min munn at det utspittler og bergtaler og nye gjøre, så kan jeg bruke munnen å synge sikne og oppmuntre og edge folk vi. Og sinne er eisen så utrolig gerende slitt, at det stedet for å hukse neilet og nyrbrådende og øyende tanker vi, så kan jeg bruke mine tanker at være jævliger og være ektaver, at være regner og hukse vel om andre vi. Det er det som det kristne livet snur seg om. Og det handler langselen som jeg byr om Herren skal gjøre mer og mer innen mitt liv. Jeg minnes første før jeg spalte Mozart Requiem. Mozarts Requiem er hans desmesse. Og jeg spalte første før Mozart Requiem da jeg bor i Island, da jeg leste håndleik her i Vire. Og jeg var en tøy i liven da hver jeg kjente at jeg var en heilig person og heller ikke kjente at Herren eller at jeg var Herren jeg selv nær. Og jeg minnes som vi spalte en av de 17 satsen i Requiem av Mozart hver for godt når jeg var en så utrolig vekra frase og så kom sangeren inn og så videre. Og jeg spalte for godt og tonleikeren, han får så djupt ned i min sal at jeg klarer ikke å spille. Jeg begynte å gråte.
Og som rundt jeg spela, og det er ikke nevnt å gråte at man blaser, til at man klarer jo ikke å styre ambisjonene. Og jeg minnes for gospelen som sier, man har også hva feiler, og jeg ser det, og så var jeg det. Men den kjenslen som jeg har i salen, var nemlig kanskje noenlunde den kjenslen som Beethoven har sensor, langselen, at noen djupen som god til lagt ned i sal, som vi vil røkke ut til, at jeg er en pastor av. Og tog jeg alltid at kristne livet, tar vi tar som krossfesting og oppreisning og alle tingene, så er det et liv i utrolig motsetningen, som jeg har prøvd å sette ned her i en setning. Til å leve til livet som Jesus levde, og til heter at en etterfølger av Kristus er en personer som tror utrolig. Han ber til uberlige. Han firegjøver ufiregjøvelige. Elskar han oelskelige. Han er tålen vid han åtålne. Han er fullkomlig glæver for å være ofullkommen. Han er villig å gjøre opp sin vilja. Han er ikke bensje for å gjøre veiker for å være stersker. Og han finner kærleikan ved å gjøre han fra seg. Og hva er det som det betyr? For kristne at leve sammen med andre. Slutt be sammen. Takk Jesus for at tøyt år mått mye og hever utrolig med og kraft. Og jeg ber her om at disse årene i Galaterbraunen om langselen at høyre til. Langselen er sånn brøyting av livet og langselen er livet frøyt. Skal skapa sensor enda djupere inn i okra sal. Og løyva til herfra med. Og Jesu navn. Amen.